Velkommen til den første vloggen i 2021. Altså jeg har funnet ut at 2021 starter ikke før i dag, altså mandag 4. januar. I dag starter 2021, vi har nye retningslinjer. Vi skal jo da ikke være folk på fritida, så nå blir det 2 uker minst i isolasjon. Eller det sier jo litt seg selv at når jula har vært som den har vært, så blir det konsekvenser av det. Jeg har på meg mensen-outfitet mitt i dag, fordi at jeg har så vondt i magen. Derfor er det veldig sånn komfortabelt og gode klær. Jeg tenkte jeg skulle snakke litt om mål og sånt nå for 2021. For det er en del ting som skal skje det året her, for å si det sånn. Korona eller ei, her kommer jeg. Hvordan er det jeg ser ut? Altså, jeg har nesten akkurat stått opp og dusja, og da blir håret mitt sånn her. I hvert fall, de som har fulgt med på kanalen en stund, de vet jo at jeg har kjøpt meg boligtomt. Så målet for 2021, det er ikke nødvendigvis å bli ferdig med boligen, fordi det her er et hus som skal bli så gjennomført. Det her skal bli mitt drømmehus. Så tenker jeg at jeg skal gi meg selv litt god tid. Enn så lenge så er det jo en råtomt der oppe. Det er bare et fjell, det er ingenting. Så jeg kommer nok til å begynne med liksom sprenging og planering og graving av tomta. Men så skal jeg nok ta og planlegge godt hvordan jeg vil at huset skal se ut før jeg begynner å bygge. Målet for 2021 det er jo selvfølgelig å få tegnet og få begynt å bygge drømmehuset. Men det trenger nødvendigvis ikke å stå ferdig, tenker jeg. Jeg har flere mål, fordi at det er dritmange kule ting som blir lansert i år. Jeg har jobbet veldig mye i 2020 for de tingene her, og noen ting er ikke lenge til i det hele tatt. Det er så sykt! Det er ikke så lenge til. Det kommer ting som jeg har drømt om, og som jeg har jobbet med i over et år nå på noen av prosjektene. Så det å lansere de tingene, det er også planen selvfølgelig. Jeg har skrevet ned ting på telefonen, derfor sitter jeg og ser på den. Når det kommer til andre ting som har med jobb å gjøre, så kjenner jeg at jeg orker ikke i år å ha liksom sånn der jeg skal ta og omsette for så mye, jeg skal tjene så mye. Fordi i fjoråret så følte jeg at det kan bli litt too much. Det som jeg tenker er viktigst i år, altså i 2021, det er å bare ha det gøy på veien. Jeg skal gjøre ting som gir meg påfyll, og som jeg synes er gøy, og som jeg synes er morsomt å holde på med. Det som 2020 lærte meg, det var at det å bruke tid med venner og familie og folk som gir meg påfyll, det har jeg egentlig alltid vært ganske flink til å prioritere, men jeg har jobbet way too much. Nå har det jo ikke skjedd noen ting, alt har jo blitt avlyst, så det har ikke vært noe jeg har gått glipp av, men jeg kan ikke ha et sånt mønster videre. Hvis korona noen gang skal gå over, så kan ikke jeg ha et mønster av å alltid bare skulle jobbe. Så det er også et mål. Jeg skal få prøve å optimalisere det der litt. Noe jeg føler at jeg har gjort bra i år, det er at jeg faktisk har tatt vare på de små tingene. Jeg har blitt veldig glad og satt veldig pris på liksom små ting, og det er som for eksempel det å ha det ryddig, det å ha ting organisert. Det er noe som gir meg glede, noe som jeg blir veldig glad i sjela av. Så det tenker jeg å fortsette med. Det er egentlig ikke så veldig mye sånn revolusjonerende som skal skje i år, kjenner jeg. Fordi at jeg klarte å gjøre 2020 relativt ok. Visse ting som jeg så på som en utfordring ble liksom bedre enn jeg hadde trodd da. Sånn som det å bo alene og være så mye alene, det var noe jeg hadde litt noia for, fordi at jeg er supersosial, jeg er veldig sosial av meg. Og egentlig så har jeg litt problemer med å være alene over en periode, selv om jeg trives ekstremt godt i egen selskap. Altså fy fader! Dere skal se hvor mye jeg har gjort i jula. Det er jo helt vilt. Altså jeg har bakt boller, jeg skal vise dere. Jeg føler at jeg har bakt boller i alle former og farger. Se her. Her har jeg bakt kanelsnurrer. Jeg kan legge det litt sånn fra Instagram her, for jeg har jo delt alt på stories. Jeg har bakt kanelsnurrer, jeg har bakt vanlige boller, jeg har laget mat. Jeg har koset meg, og det som har vært deilig med romjula for min del, det er at jeg hadde ikke planlagt liksom samarbeid, jeg hadde ikke planlagt noen ting som måtte ut, og da kan jeg legge ut bare alt jeg har lyst til. Og da var det blant annet å bake masse boller. Jeg hadde masse spadager, og jeg har på en måte hacka det sånn at jeg koser meg i eget selskap, selv om det er jævlig dritt at ikke man kan være sosial nå på flere uker. Det er jo klart at det tærer på. Det tærer på, men jeg skal ikke gjøre kjempestore endringer liksom, fordi at jeg føler at 2020 var året hvor alle måtte tilpasse seg en helt ny hverdag. Det har vi på en måte gjort. Vi lever på en helt annen måte enn hva vi trodde vi skulle. Men 2020 er også året hvor alle blir krenka. Er det lov å si? Jeg føler at bare man sier en feil ting, man
viser et blåbær på en feil måte, og folk blir krenka. Det kjenner jeg også at det orker jeg ikke å tenke alt for mye på. Jeg gjør jo ingenting for å skulle krenke noen. Jeg gjør ingen med intensjonen om å si noe feil eller gjøre noe feil. Jeg prøver å framstå på en fin måte, holde meg innenfor regler, holde meg innenfor alt det som har noe å gjøre. Og da kjenner jeg at så lenge jeg har god samvittighet, så skal ikke jeg tøye meg etter hva alle tenker og mener og føler og ønsker at jeg skal si eller gjøre hele tiden. Jeg hører at nesten alle influencere sier at vi skal gi litt mer faen. Men jeg skjønner det også, fordi at man har jo nesten fått munnkurv og blitt helt stum i perioder, fordi at folk har jo klikket helt. Ikke dere da, dere har faktisk vært veldig snille med meg, men jeg kjenner jeg skal leve av life. Så litt sånn kort oppsummert hvordan jeg føler at 2021 burde bli. Jeg skal begynne å bygge hus, jeg skal lansere masse fete ting. Jeg skal fortsette å ha det bra, sånn som jeg har hatt her hjemme nå i 2020. Og så starter jo bloggerne selvfølgelig. 18. januar så starter jo bloggerne, så jeg tror dere absolutt kommer til å se nok av meg i 2021. Det er nesten så jeg blir litt nervøs for at dere kommer til å bli lei. Vent litt, kan jeg ta bilder av meg først for håret mitt rødlagt? Jeg tilbake i bloggerne der jeg startet for sykt mange år siden, så det er veldig gøy. Nå gleder jeg meg til å ta dere med behind all this beauty og in the real life. Det er livet, herlig! A new me, og jeg gleder meg så til å bo i byen. Det å være en del av Influencer-Norge, altså for min del, jeg passer jo egentlig ikke inn. I jula så har jeg jo også hatt, skal vi se, organiseringsdager. Jeg har jo gjort om, altså her på beautyrommet, jeg har jo halvert sminka mi blant annet. Her i skapene mine, her hvor jeg har alle ekstra produkter, her har jeg jo også virkelig gått gjennom og rensa. Her oppe har jeg ekstra parfymer, og jeg har alle datamapper og sånt fra Ideal of Sweden som jeg bruker, men jeg har de oppi en sånn en. Her har jeg til og med fått en ledig eske, men her har jeg ekstra makeup. Det er litt makeup jeg kan bruke, og andre farger hvis jeg skal sminke noen andre. Her har jeg ekstra hårprodukter, og oppi her så er det bare hårprodukter som jeg kommer til å bruke. Samme med masker. Oppi her er det sheet masks, og andre sånne masker som passer til foreoen min. Vi har krema og serum, også bare ting jeg kommer til å bruke. Og kapslene mine fra Arden elsker. Litt Ole Henriksen her. Vi har også dobbeltserum. Elsker dobbeltserum. Og så har vi egentlig andre ting. Men det her er bare ting som ligger klart til at jeg skal bruke det opp. Ved siden av så har jeg ekstra øyekremer. Øyekremer kan være litt vanskelig for meg, for jeg reagerer på ganske mange. Men jeg har i hvert fall noen ekstra her som jeg kan teste ut. Jeg har ekstra rens. Og da mener jeg også litt påfyll. Du ser bak der så er det alle mine Nivea-renser. Vi har litt Ole Henriksen, litt Shiseido. Jeg har ikke så mye forskjellig lenger nå, for nå har jeg jo virkelig rensa. Ekstra masker. Her har vi alle favoritter fra Deodoc. Påfyll selvfølgelig, for alt ligger jo nå i skuffen min på badet. Og det her er generelt bare ekstra kroppsprodukter. Litt skrubber, dusjåper og så videre. Kaja-produkter, og her har jeg litt varmeverktøy. Så i det skapet her så har jeg faktisk jobbet jævlig hardt for at de her skal bli sånn som de er nå. At det skal bli så lite i de som mulig, så jeg har kontroll, så jeg får brukt opp. Og de produktene jeg da ryddet bort, de har jeg lagt her. Oppi her er en ny altså det er så mye greier her, så det her skal jeg donere. Det er ikke tatt på, ikke brukt. Her har jeg litt ekstra til venner, og det skal være cleant og så jækla fint etter at jeg har holdt på her i jula, skal jeg si dere. Jeg kan vise dere litt i skuffene mine også, mens vi først er i gang. Her ser dere ekstra plass på concealers. Pudderne mine er her, og her har jeg litt problemer. Hvis dere så min 2020 favoritter-video, så vet dere det. Hvem er min favoritt? Og så har vi foundation. Herregud, den her har jeg slimmet ned. Så det betyr jo egentlig bare at jeg har begynt å få skikkelig oversikt over alt jeg har, alt jeg trenger, alt jeg ikke trenger, og det at jeg kan få påfyll av nye produkter, altså det kan teste masse nytt, fordi det er jo ikke noe hemmelighet at man har mistet sjukt mye motivasjon under korona når man kunne ha sittet her. Det har ikke skjedd noen ting, man har ikke noe påfyll av noen nye inntrykk, vi har ikke noe påfyll av en dritt, med tanke på at hele livet skjer innenfor disse veggene, og da blir det jo sånn at at man rett og slett kjenner at man trenger litt nytt og fresh, og jeg trenger en ny jækla start. Apropos alt det jeg sa nå, så har jeg jo da fått en litt annen, jeg tester ut en ny hudpleierrutine, for jeg har vært veldig satt i den hudpleierrutina jeg hadde. Så nå skal jeg vise dere litt nye produkter her inne.
Den her fra Rubenstein, den fikk jeg tilsendt her i jula, så den her skal jeg teste. Jeg kan ikke si noe om den ennå. Ettersom jeg akkurat har startet å teste den her. Teste den. Jeg har også tatt fram nattkremen til Clarins. Den har jeg brukt før. Jeg skal teste den litt igjen. Kjenner at den er litt annerledes nå, som jeg har vært vekk fra Clarins hudpleie en stund. Så kjenner jeg at det er litt rart når de lukter så mye. Jeg er ikke vant til lukt i hudpleien min nesten i det hele tatt. Men nattkrem, jeg har både en dag og en nattkrem her. De her var åpne fra før, derfor tok jeg de frem igjen, bare så de skal bli brukt opp før de blir dårlige. Jeg har Elemis Cleansing Balm. Jeg brukte den her i den rose. Elsker den. Det er faen den beste sånn cleansing balmen som finnes. Altså den som fjerner sminke. Men jeg hadde den her liggende, og den lukter helt annerledes. Litt sånn medisinsk, men den skal jeg også teste. Også tatt frem Elemis Superfood Cleansing Mousse. Den tar jeg etter jeg har fjernet sminka. For vi vet jo alle, double cleansing, it's the key. Den her, altså Sensai sin Silky Peeling Mask. Den her har jeg dødd for på spasøndagene mine nå i romjula. Den er så jækla god, og så er det en pumpeflaske, noe jeg elsker. Men fy fader og deilig den her er. Konsistensen er så rik og deilig, og du føler at den bare renser ned i porene. Og ellers, ja, jeg har tatt frem en øyekrem fra Lauder. Som sagt, jeg reagerer jo veldig mye på øyekrem, så jeg skal teste den her litt nå. Det her var kanskje det mest spennende som har skjedd i en forandring i jula. Og da tenker jeg sånn, ok, er vi gira på 2021? Altså, hvordan føler dere for 2021? Det er jo fader ikke lett å si hvordan man skal føle eller tenke nå, med tanke på situasjonen, og at det liksom ble enda en sånn negativ... Ja, jeg hengte opp et bilde der. Jeg fikk det bildet der av broren min til jul. Jeg kan vise dere hva jeg fikk til jul også forresten. Hva tenker dere og føler dere rundt 2021, har dere trua? Begynner dere å bli lei nå? Altså, ser dere noe ende på det her? Jeg kjenner bare at i dag er det mandag, og i dag kommer det til å starte som rakkeren for meg. For alle de tingene som jeg liksom stoppet med før romjula. Alle de prosjektene må jeg hente opp igjen nå, så mailen min kommer til å sprenge de dagene her. Men at jeg er jækla gira på alle prosjekter som kommer ut i 2021. Jeg er dritgira på bloggerne som starter 18. januar. Jeg tror dere kommer til å se en litt annen side av meg der. For det første så er det noen andre som filmer. Alle mine nærmeste venner er med, familien min er med, så dere kan på en måte se meg i en annen setting enn hva dere gjør her på YouTube. Samtidig som jeg kjenner at der har jeg liksom vært litt fearless. Jeg driter i normer og regler og alt sånt der. Det er jo nå fremover vi virkelig kommer til å se konsekvensen av hvordan korona har påvirket butikker og drift rundt om i landet eller rundt om i verden. Så jeg kjenner at jeg skal være flink til å liksom støtte lokalt, skal jeg i hvert fall prøve på. Og ellers så skal man ikke ha besøk, ikke være sosial. Kjente jeg fikk den knekken i går når jeg fikk den beskjeden. Jeg bare, fy faen. Eneste som holdt meg i gang er at jeg liksom kunne sett mine nærmeste venner. Nå kan jeg ikke det heller. Men jeg skal vise dere noen av julegavene jeg fikk. Nå ser jo det her helt grusomt ut, fordi at de her tulipanene dabber jo. Men den vasen her fikk jeg av mamma, og den har jeg ønsket meg så mye. Jeg elsker jo de her, altså den lille rumpa her. Jeg har jo samme her borte i det ansiktet, så nå føler jeg at nå er det litt sånn rød tråd i huset mitt her. Nå har vi både den der, jeg har den der, jeg har den i vinduet. Nå har jeg egentlig for mange vaser nå. Men den står i hvert fall i stil til den der. Og så oppi her så ønsket jeg meg, jeg har en sånn her stekepanne som dere ser er skikkelig stygg. Så jeg ønsket meg en ny en. Jeg har ikke brukt den enda, men den her fikk jeg da til jul. Jeg fikk som sagt det bildet her av broren min, og det her var så koselig. Altså vi grein begge to. Men det her er liksom meg og han oppå en fugl. Ja, det her er veldig fint, og det er fra en sånn kunstner. Hun heter Lisa Aisa et eller annet der. Men det her er et superfint bilde som betydde masse for han, så det slang jeg opp her. Selv om ikke det passer helt i ramma, så har jeg allerede hengt opp. Så får jeg heller se om jeg bytter ramme etter hvert. Jeg fikk en sånn sånn det her, en bokstav og et kjede fikk jeg av Anniken, og så fikk jeg den en av den andre. Så det fikk jeg til jul, og så fikk jeg nye dyner. 2 20 lange, stappfulle dyner fikk jeg til jul, og det var jeg også glad for. Ja! Det har jeg også vist på Insta-story. Jeg viser jo veldig mye der. Men de skoene her, de fikk jeg også til jul, og jeg synes de er dritfete. Jeg vet ikke egentlig helt hva de heter eller noen ting. Hvordan kan jeg se hva de heter? Ja, jeg vet ikke. De heter Nike Air, et eller annet. Hvis jeg finner ut av hva de heter, så kan jeg skrive det nede i kommentarfeltet. Ja, som sagt,
Her inne, her ser dere, jeg har faktisk ikke tatt bort. Det her var de gamle dynene jeg hadde, som jeg da putta. Det her der de der nye dynene mine fra. Norsk Dun by Night. Her de nye dynene mine, nå har jeg jo sovet i de i en uke nesten. Og de så lange, og de så tunge. Hvis jeg gjør sånn her da. Nå kan dere jo se, altså den går jo liksom fra kanten på senga, nesten helt opp til senga. Så det har så mye å si forskjell på en 220-dyne og en vanlig dyne. Jeg kjenner liksom at jeg aldri noen gang kommer til å gå tilbake til å ha en liten dyne. Nå skal jeg bare ha 220, siden når jeg sover, så beina mine der. Når dyna så mye lenger. Og når jeg sover, så sover jeg med dyna langt over huet. Så jeg sover jo sånn her. Så det en av de beste gavene, føler jeg. For jeg elsker seng, altså ting som har med seng å gjøre. Elsker det. Så jeg så sjukt fornøyd med gavene jeg har fått i år. I tillegg til at jeg også har... Altså jeg har kjøpt ganske mye nytt. Fordi at jeg har kjøpt mye ny sminke som jeg venter på. Sephora har jo plutselig lagt ned, altså, eller de sender jo ikke til Norge lenger, helt plutselig. Jeg fikk sjokk, så jeg bestilte fra Charlotte Tilbury, jeg bestilte litt fra Kicks, jeg har bestilt fra Fredrik og Louisa, så jeg venter på en del pakker som skal komme der. Det kan jeg vise dere i neste vlogg. Det her skulle egentlig bare bli en vlogg hvor jeg forteller dere om mine planer for 2021. Så vi kan være med på det sammen, og dere må gjerne fortelle meg deres planer for 2021 også. For som sagt, de eneste planene jeg har de jeg har fortalt dere om i dag. Husbygging, prøve å holde ut korona på samme måte som man har gjort i 2020, og that's it egentlig. Men det deilig å ha det tilbake, det deilig å være tilbake. Og jeg skal også prøve å poste 2 videoer i uka, kontinuerlig, hele året. Men jeg skal ikke sette alt for mye press på meg når det gjelder det. For når bloggerne starter, så det 3 ganger i uka. Det mandag, tirsdag, onsdag på TV2 Sumo, eller på TV2 Livsstil, eller på TV2, jeg husker ikke helt. Men det kommer til å være nok av meg i de periodene der, så dere kan jo velge dere om jeg fortsatt skal poste like mye på YouTube, eller om det egentlig holder når det går på TV. Men vi kan se. Fortell meg gjerne deres tanker, mål og alt sånt der for 2021 nede i kommentarfeltet. Og hvis du ikke har noen tanker og mål eller noen ting, så det også helt greit. Så ikke føl at du må ha masse planer for 2021, for mest sannsynlig så har ingen noen planer. Og så håper jeg dere har en kjempefin dag videre. Velkommen tilbake til dere og til meg. Vi snakkes veldig snart igjen. Hei da!